Jeg mener så du sier, kvann gjør det han til å ta vi? Eller du sier, kvarjon gjør det han til å ta vi? Du skiller munnen tog, ikke nøyt? Hvis han gjør det akkurat vi onkran, eller kvann gjør det han til å ta vi, så gjør det han akkurat vi onkran. Men sier du kvarjon gjør det han til å ta vi, så gjør det tar til å ta saman. Det er altså, han, saman vi en øren, gjør det av oss ting. Men hvis han gjør det akkurat vi onkran, så gjør det han akkurat vi han. Han utøver akkurat nå han. Så hatt det mest en lysande. Men så er det til, ok, vi har kvannfall, vi har kvarjonfall, og først er det 8, og først er det hit. Og i ætlum som vi tås altså, vi blanda hetta vi hetta. Ok, vi blanda hetta evne vi hetta evne. Og nå har vi kortet saman i en bottla, men nå blanda vi det saman. Ta brukar vi denne sløyv, eller en rørepinn. Ta er det vi kvarjon vi gjør det. Jo, vi en rørepinn. Ta er det kvarjonfall. Men annars er det kvannfall. At det høyre slett ikke folk hoksa eller sia, men hei, det hadde de hoksa. Så hadde de, det er så. Sjalt malfrøynganer. Du varst, sjalt lærere, og så hadde du, for søren, ja, det er så. Det er omgang hoksa om det. Ikke liksom du nekkar bøk eller nekka aller helst. Jeg var slett ikke. Fallen er jo her til å ha møyning, så langt som det er jo her, så må vi bruke det rett. Kvør, kvann, kvarjon, kvars. Kvør, så er det kvør. Jo, han. Kvann, så er det vi kvann, kvann. Det vil si at det er årene kvannfall er det som hender, det er at onkur hender, onkur gjer okkur til okkur hender vi onkur anna. Kvarjon, så er det vi kvarjon, eller tja kvarjon, eller irfyr kvarjon, eller fyr kvarjon, eller du varst, alt de årene som står kvarjonfall, så er det tja kvarjon, fyr kvarjon, vi kvarjon, samma vi kvarjon. Og kvarsfall, det er så ognarfall. Tja, tog, ja? Ja. Nominativ, akkusativ, genitiv, dativ. Jeg vet ikke hvor man av tyskun kører genitiv fram dativ. Dativ, kvarjen fall for sust, men genitiv til å si ognarfall, kvarsfall for fram her. Men så er det, og som er malen. Ja. Men først er virkelig saftot, og kraftot, og spikot. Virkelig døyligt mal. Du må elska det, for å velvittig røtja det. Det er okkara tjauar skattur. Jeg leser akkurat denne bok som heter Malsøva 8. Noam gav han ut i fjør. Det er en sånn lærare skolabok, eller så hagri skolabok, om først mal. Og bare dagen fyrir malen, hvordan ytla det var statt i 1600-talen og 1800-talen. Tar som kan av det, tar som onker dansker malfrøyngar kom her, onker tuskur og skriva i. Da sa det til at bønderne ute av bygd tås av best først. I havn var det ute av leie vanaligt. Her var ontja bjerga. Det er det stadvekt, det er omkant bjerga i havn. Bønderne ute av bygd tås av, tar irstu og skriva av. Så som tar tås av bare, du veist det. Og tås av ramligt. Jan Sigurdsson, som fortsetter i Íslandi, han hjelpte til å bjerga førska malen. Han var her og snidlet, det var samskifte, og lødde mannen le, lødde vi og Hammersheim og tømme le av. Og hvert, ja, men
Íslenskt den upprunalige formeren, ja? Nekv rattar i upprunalige, til at har haft skriftmal oppsøkn alla tøyna. Det som bjerga førska malen, til kvægene. Tøy er så leng, og det på røym, og du kanst ikke brøyda nekka, du kanst ikke brøyda nekka stev, du kanst ikke brøyda nekka fall, til at alle de åren som har vært i alle som kvægene har vært varvått intakt, og bendingen og alt har vært varvått, og folk har brukt det her, og skjaldrene, og voisene, folk har sunnkje, og søvene, og alt det her, folk, de eldre har sitt rundt om elden, grigvene, og fortalt søver for dem yngre og alt det her, til helt male livande. Fortell at vi ungen skriva i føres fra en av 1400-talen til en av 1800, og 400 år. Skriva i ungen føres, da. Det er altså en anker, men det var ikke, først var ikke skriva av føringen som holdt, det var bare dangst. Køyr av hundene til. Køyr av hundene til. Og så fikk vi først atter, det ble enderrøst, utlendingar hjelpt okkon, og det ble hukt etter det beste som var, og det ble rett på, og det ble rett på, og det stod for høttafallet. Hadde jeg vært ferdig, så hadde vi hadde nesten ikke vært i en tjau, vi hadde ikke etter knøvene. Men det standa vi rancher her, føringar. Og at det unga folk, yngre enn 30 år, tåsa som 8 år gammel på, det var godt å gjøre. Han stikker litt, altså. Læs en skjuthelter. Du kan slett ikke rette på deg. Det her er ikke vidt, det har vi ikke, her er ikke, det var nesten snakka vi vakse folk. Så jeg var ikke hvordan det var. Jeg var bare til at det viste som at ebba det ut, eller ikke stendet det under vanta, så ryser nekka opp, folkesvalen ryser opp, og når det kommer krefter det var til at spenne møte og retta det opp, og jeg trykker vi at det skal nok komme fyrir seg. Jeg har bjersta av vevne fyrir tog. Jeg har bjersta av vevne fyrir tog.